Velkommen til 60-tallet. I dag skal vi se på rocks historie innenfor dette tiåret, og så skal vi se på samfunnsforholdet og ting som skjedde, for det skjedde en del i 60-tallet, skal jeg si deg. I 1962 rystet Kuba-krisen verden. Sovjetunionen hadde utplassert missilier med atomladninger på Kuba. Krisen varte i 2 uker. Dette var den største spenningskurven under den kalde krigen mellom USA og Sovjetunionen. I 1963 ble USAs president John F. Kennedy myrdet i Dallas, USA, av en snikskytter. Han var USAs 35. president og satt bare i 2 år. The Shadows var det mest populære bandet før The Beatles kom i 1963. De mest populære filmene på 60-tallet var James Bond. 13. august 1961 ble Berlinmuren bygget. Formålet med den muren var offisielt å beskytte DDRs innbyggere mot fascisme. Den virkelige årsaken for bygningen av muren var å forhindre at befolkningen flyktet til Vesten. I midten av 60-tallet involverte USA seg i Vietnamkrigen. Grunnen til dette var at de var redd for at kommunismen skulle spre seg. Krigen var i Laos, Kambodsja og Vietnam. 2 millioner soldater døde og 3 millioner sivile. Nord-Vietnam vant og USA trakk seg. Det var mange demonstrasjoner i USA om at de skulle trekke seg ut fordi USA bombet masse og drepte mange soldater unødvendig, mente de. Spesielt hippiebevegelsen mente dette. Hippie er en betegnelse på en deltaker i hippiebevegelsen, en ungdoms- og protestbevegelse som vokste frem på midten av 1960-tallet, som en videreutvikling av hvit-generasjonen i USA og Europa. Hippie skapte ofte inspirert av fysiske midler som LSD og marihuana. Det var viktig med nye kunstneriske uttrykk, spesielt rockemusikk. De gikk med spesielle klær og symboler og kjempet for fred. Under 60-tallet var det mye rasisme, spesielt i Alabama og USA. Mange African Americans protesterte og flere tusen barn og voksne ble arrestert. De demonstrerte fordi mange hadde drept mørkehudfargete barn og hadde bombet 60 tilfeldige bomber inn i mørkehudet sitt hus. De kunne ikke gå inn i mange bygninger eller skoler. Den 4. april 1968 ble Martin Luther King myrdet. Han måtte de slede og holdt et kjent tall «I have a dream». I 1969 ble Neil Armstrong første mann på månen. 1960 ble kalt romfartens 10 år. Siden av verden ble mindre da TV kom. Alle fikk med seg musikkens utvikling og verdens begivenheter. Mer og mer av plateinnspillingen foregikk i studioer. Det var mer effektivt og ga rom for større eksperimentering. Det ble stadig lettere å produsere, kommersialisere og selge musikken. Musikkmarkedet ble mer og mer rettet mot ungdom, og denne målgruppen var svært sentral i de nye stilene som utviklet seg i dette 10-året. Rock'n'roll, som hadde tatt 50-tallet med storm, utviklet seg over 60-tallet i flere retninger og inspirert av andre musikksjangere. Utover 60-tallet fikk de også utrolig flere mange følgere, tilhengere. Sjangeren er en type populær musikk som ofte bruker sang, elektrisk gitar og slagverk. Andre instrumenter som saksofon kan være vanlig noen type rock. Rocken har siden utviklet seg i mange ulike sjangre, og mot slutten av 1962 hadde den britiske rockebevegelsen startet med grupper som The Beatles, som var påvirket av amerikanske musikkstiler som soul, rhythm, en blues og surfmusikk. I starten gjorde de sine egne tolkninger av amerikanske standardsanger. Det betyr at de ikke skrev sine egne sanger da. Etter hvert blandet inn sine egne originale sanger,
med stadig mer avanserte musikalske ideer og et særegent lydbilde. I midten av 1962 startet Rolling Stones og var en av de flere grupper som viste økende påvirkning av blues, sammen med band som The Animals, The Yardbirds. Sent i 1964 representerte de Nicks, The Who og The Pretty Things den nye modstilen. Mot slutten av tiåret begynte britiske rockegrupper å utforske psykedelisk musikk med referanser til narkotika. Høyst varierende retninger og har blitt populær på store deler av Polen. Han utvikler sjangeren British Beat seg, mens man jo sa på dette tidspunktet drev mest med lett popmusikk, som The Beach Boys som du hører nå, hadde man jo Europa akkurat oppdaget hvor den virkelige rockmusikken kom fra, den svarte bluesmusikken. Musikkstilen ble raffere og brukte generelt med lyd. Det britiske R&B-miljøet ble et springbrett for rekke musikere og låtskrivere som etter hvert fikk stor betydning i rockens historie. Bands som The Who, The Knicks, The Man for Man og ikke minst The Rolling Stones var ferdig med å vokse ut av dette miljøet og skape selvstendige og markerte identiteter som band. 60-tallet var tiåret da flere svarte artister kom fram i rampelyset. Ikke en dag for tiden ble sin all pop bygget på brus. Det svartes egen musikk. Et enkelt politisk og sosialt aspekt hadde så musikken som kom for første gang dette tiåret og nådde ut til et langt større publikum. Denne sjangeren var det de svarte musikere som stod for. Sjangeren hadde sterke bånd med den moderne jazzen, rhythm, bluesen og rock'n'roll, samtidig som blues og gospel ligger i grunn. Musikken skulle komme fra menneskets indre sjel. Sentrale navn er Ray Charles, Aretha Franklin, James Brown som du ser nå, og Otis Redding. Den amerikanske folkerocken kom utover 60-tallet med et nytt uttrykk og presenterte tekster med politisk, sosialt engasjerte tekster med Bob Dylan i spissen, ble denne musikkjøringen hovedkanalen for protestsangere gjerne med poetisk tekst og en enkel altruistisk musikk. Spesielt kassegitar var populær. Darling, it's been